thank you for having me. Other than hey, hey, and tuck, I haven't heard Norwegian or any other regional language, I'm afraid. So I'll try to speak slowly, because as an Australian, we tend to speak very quickly, so I'm going to try and make myself. I know you speak excellent English, nevertheless, bear with me. There were threats to mutilate my genitals, threats to slit my throat, to bomb my house, to pistol whip me and burn me alive. I was told I'd have poles shoved up my vagina, dicks shoved down my throat. I was told I'd beg to die as a man ejaculated into my eyeballs. Then they posted an address that was linked to me around the internet. I felt hunted. I felt terrified. That's the testimony of Caroline Criado Perez. She dared to suggest that Jane Austen's head should appear on a British pound note. She wrote about it. She's a feminist journalist. And she became the subject of those heinous attacks that flooded her streams, her social media streams, in 2014. I've just gotten off the plane from Manila this morning, where I was speaking with and consulting with journalists from the Philippines, for whom that testimony was very familiar. There in the Philippines, these kinds of messages received hundreds of times a day, sometimes thousands of times a day, are incredibly difficult to deal with. They're also chilling the journalism that's produced by the journalists who receive these threats. They've been intimidated, they're being harassed, they're being harangued into withdrawing from their practice, and so are their audiences. And this is a familiar thing around the world. In Manila, one very prominent journalist, tears swelling in her eyes, her voice choking with a combination of anger and distress. She said, "We're all alone. Nobody will help us. Nobody will speak up for us." And I think that also echoes the kind of frustration being experienced by many journalists around the world, particularly women journalists around the world. And thousands upon thousands of these messages come crashing down in a very intimate way on the mobile devices that we carry with us everywhere, that we sleep with under our pillows. This is something that we need to consider as well, I think. Before we go further into examining the kinds of trends that we're seeing internationally, I'll share with you some case studies that also demonstrate good emerging practice in trying to deal with these problems. I just want to address the question of definition. It's something I know you're grappling with in Norway. Many other jurisdictions around the world are experiencing similar difficulties. But a couple of points to make. When you're thinking about trying to deal with platforms, Facebook, Twitter, Google, the big gatekeepers that we now have to accommodate, even though they don't acknowledge that they're news publishers, they effectively are. So you have these global platforms that are based in the US in many instances, and trying to determine what constitutes hate speech, what constitutes threats of a kind that should justify the removal of posts, for example, is quite difficult. But hate speech and actionable abuse are the incitement of violence, threats of violence, threats of physical violence especially, abuse that targets gender and race and sexual orientation, and harassment that is designed to chill freedom of expression, particularly press freedom. I think this is an important point that the platforms are struggling to deal with. In our experience, the fourth estate is the practice of independent journalism that calls the powerful to account. That is the reason we call the press the fourth estate, and why in international law, international human rights law, there are protections built in that are recognised by the United Nations to defend that kind of practice. What it's not, and I think this is an important point, and it's a hard one for journalists to grapple with, it's not
repeated, strident criticism of your journalism. It's not corrections, it's not complaints about your journalism. And I'm saying this because I come from an environment where the Murdoch press dominates, and there are many journalists who would argue that people who take an oppositional position in reference to, say, for example, right-leaning coverage in tabloid newspapers about refugees, they are not guilty of hate speech. They are, in fact, perhaps calling the journalists to account. So these are important distinctions. And I've put a note there to remember apartheid South Africa, because we are walking a very difficult line here in terms of human rights and freedom of expression. If we expect states, police, law enforcement, the platforms to regulate the kind of speech that is online, we have to be mindful of what happens when that goes too far, of course. And in apartheid South Africa, the government, or the regime at the time, determined that criticism of the apartheid government was in fact hate speech. And so you could be prosecuted as a journalist for breaching these kinds of laws. So that's just a reminder. So what does this online abuse and hate speech look like, particularly when it's directed against journalists and communities of interest that have been built around the journalism on comments, platforms, on social media sites? Increasingly, it looks gendered and it looks sexualized. It also disproportionately targets minorities. And I'll just share with you a case study from Australia very briefly, involving a female journalist who herself had been a refugee, who was African by origin of her birth, who was a Muslim, and who of course was a woman. She really sat at the epicenter, at the intersection of all of the kinds of extreme hate speech that we have seen experienced. She has been driven out of Australia. She's left and gone to work in the UK because she was so harassed online, but she was also pilloried by particularly the Murdoch press. So this is the kind of effect these sorts of extreme actions can result in, a chilling effect, if you like. It also, this online abuse and hate, includes the work of individuals. So people who identify as extremely patriotic, you know, extremely strong supporters of, say, let's take my own government's policy on refugees and asylum seekers, which is an international story. People who take exception to some of journalism that tries to reveal some of the failings of that policy. So individuals with strong points of view. Then there are the so-called troll armies. And I know the word trolling, for anyone who's studied online communities, is often misapplied, but it has become really understood now as a broad term to define all kinds of hateful commentary in an online environment. So troll armies, groups that might be organised or have built up organically, who pile on, who target individuals, for example. State-sponsored sock puppet networks. By that we mean fake accounts that have been established to do the work of a regime or a government, whether by commission or by sympathy. So literally organised and either state-sponsored or state-supporting. And this phenomenon, this is an important point, has only really been understood in the past 6 to 12 months. Increasingly we're seeing these attacks on journalists and news organisations and their audiences and their sources being associated with disinformation campaigns. The phenomenon of fake news, another problematic term, but one that we'll go with. So campaigns designed to silence criticism, campaigns designed to proliferate a particular viewpoint. Russia and China have been associated with these kinds of actions, for example. How does it manifest? It's become as an onslaught of text-based messages on Twitter, on Facebook, on any other platform. It can involve images, and I'll share with you some examples of people who have, journalists, women journalists in particular, who have received images via direct message or some other mode on social media, and even via email, of decapitated female bodies of women who've been beaten and who are in the process of being raped as a message to try and chill their speech. So images, memes,
increasingly again we're seeing particularly women journalists being targeted with means that distort their image or distort their professional reputation. The hashtag prestitute is one you might want to look up if you're not familiar with. The idea of prostitutional behaviour by members of the press, which is a label being used to demean and diminish the credibility of journalists, particularly in South Africa and South Asia. So it's all about trying to induce fear and to chill what we call in Anglophone context, accountability journalism, public interest journalism. Here's a quote from Alexandra Pascalidou. Some of you might know her. She's a prominent Swedish journalist. She's spoken vocally and frequently about her experience, her lived experience of graphic online harassment. And she makes that point of the intimacy of these attacks. The details intimate, they tend to describe acts that the abusers would like to commit on the person who's receiving the message, but also the delivery is intimate. They're in our spaces online where we curate our communities, where our families are, where our friends are, where we think we can have safe conversations, but they also are delivered to us increasingly by mobile devices, which have that physically intimate space in our lives. So as I said, it can be organic movements, it can be organised, state-sponsored, and increasingly, again, has an element of computational propaganda, which is, many of you have probably heard of the studies that are emerging examining the use of computational propaganda in reference to disinformation and misinformation campaigns. So often these trolling experiences are caught up with that as well. So automated messages. Another really important point, that frequently we're seeing these attacks, particularly on journalists, featuring digital security and privacy breaches and threats. So doxing, and I don't know if these terms cross over, so I'll briefly explain them, but doxing is the act of revealing a person's personal details, so their address, their phone number, account details, their passwords, that kind of thing. Doing something like that to expose them, potentially, to physical risk in the real world, not just online, but to escalate the harassment. Spoofing, which is where they impersonate a person, so setting up an email address that is a mirror of your email address and then trying to communicate with, for example, your sources, which in a journalistic context is exceptionally dangerous, and other people posing as you with a view to diminish your reputation and your credibility and to achieve some kind of negative outcome. And phishing and malware, which are of course attempts to try to access your personal data, particularly your passwords, with a view to malicious acts being carried out on you. And I think that point at the bottom there about how our sources and our audiences as journalists are being increasingly targeted is a really important one. We operate in a digital world as journalists, as connected to our communities, in part dependent upon our communities to augment our journalism. We need audiences to improve the diversity of our sources. So the term crowdsourcing, which again I've heard used around the world, so I think it is understood as harnessing the power of your audience to better inform your journalism, for example. They're being threatened in the context of their attempts to defend journalists and the journalism as well. And that has real consequences for us. So let's just have a look briefly, because I have an academic hat and a journalistic hat, at some of the research that underpins what we're talking about here today. It's relatively recent research. In fact, one of the very early academic studies was done by a Norwegian academic. I don't know if she's in the room, but it's good to see the leadership coming from here on this. But Demos, which is a research think tank in the UK, found in 2014 this significant representation of women being abused disproportionately compared to men only within the journalism sphere at that point. An International News Safety Institute and International Women's Media Federation study in 2014 also found that 2/3 of the women surveyed
had had the experience of receiving online threats of violence specifically. I'm sure you're aware that the UN Broadband Commission has also identified that 3/4 of women online say they've been exposed to some sort of cyber violence. And I'm here partly today because of my affiliation with the World Editors Forum, where I spent 2 years as a research fellow. And this study, which I'm going to talk to you about in a moment, on online comments, found in 2016 that 65% of the 78 news organisations from around the world that had been surveyed, 65% of their journalists said that they had been trolled. So it's something that's coming up over and over again, particularly with a reference to women journalists. And for those of you who are unaware, there's an excellent piece of work done by researchers and journalists in collaboration with the OSCE, which came out in 2016, which was a relatively early documentation of the experiences of gendered online harassment, which has some pretty chilling testimony. And here's one of the quotes from that. "I was raped in the imaginations of many men and in so many different ways, and they've expressed their interest in doing that to me in person, and they'll do it to my mother as well." A colleague of mine from Fairfax Media in Australia, where up until recently I headed digital editorial capability, Jenna Price, who's a columnist, a feminist, and a journalist and educator, frequently targeted, she described having beheaded women sent to her in emails as attachments, for example. So again, these are the sorts of experiences that women are testifying about. So some global trends where we're seeing consistent patterns across boundaries, across national boundaries, as well as economic and cultural boundaries. Increasingly, we're seeing comments sections being closed on masthead websites, so the property of news organisations. There was, during a period of 12 months between, 2 years between 2014 and 2016, 17 news organisations identified as having shut down their comments sections. And that was identified via this World Editors Forum study. There were two main reasons for that. The first reason was the experience of hate and abuse that was manifest in the comments sections. And the second reason was related, an absence of resources in order to moderate at the level that's required to deal with those kinds of problems. So we're seeing the platforms, Facebook, Twitter and so on, enabling the abusers, partly because they took far too long to recognise this as a problem, and partly because their efforts are too little too late. They are trying, but this problem, particularly with the aid of the computational propaganda and the kind of state-sponsored misinformation and disinformation we've seen in the Philippines election in 2016, in the US, for example, more recently, it's a problem that's extremely difficult to resolve, and the platforms have not taken a leadership role until very recently on this. We're seeing withdrawal of journalists and citizens from the forums that we operate, social media, our comment sections and others, because of the difficulties they encounter with being targeted, and especially an escalation of gendered online harassment. On the upside, we're seeing some creative solutions coming from news organisations, and I'll get to those in a moment. But let's have a look at this study that the World Editors Forum did, Do Comments Matter? It was with the support of the Open Societies Foundation. And they found that over the past 3 years, from 2013 to 2016, so there was an earlier study done in 2013, and they found that 8% of those news organisations surveyed had moved to close their comments sections. And again, they surveyed more than 70 news organisations, and that was across 50 countries. So it was a wide spectrum of responses. I think one of the more powerful bits of data coming from this study has been well reported by The Guardian itself. The Guardian analysed in 2016 10 years worth of comments on its website, 70 million comments. And one of the most telling statistics that they reported was that the top 10 most targeted journalists, Guardian journalists, for abuse and hate, 8 of them were women,
and the two men who made up the other part of that equation were black. So you know, that's a pretty stark example of the kinds of difficulties that are being faced. On the other side, though, of the spectrum, this study found that while most of the people or the news organisations that were outsourcing their comments to social media platforms, those that were continuing to do comments online or support comments online were in number about 82%. So 82% of the respondents to this study still solicited comments from their audiences. Some of the best practices that were emerging through an examination of these news organisations' approaches to managing comments and the problem of online hate and abuse was actually or involved the reinforcement of the importance of quality comment-based communities. So investing time, energy and money, which many news organisations have less and less of, in managing online communities. So that means having humans available to moderate, as much as we're hoping that machine learning delivers some kind of benefit in terms of understanding how to combat this problem within comments and social media. At the moment, the most effective moderators are humans. Reducing the number of stories open for comments and the length of time that they're open. So the New York Times only opens 10% of their stories for comment and up to 3 days, I think, for those comments to be made. Other organisations will cut off comments after 2-3 hours, some 24 hours. So there are various methods being tried to ensure that the quality of moderation increases with the resources that are available. So the emphasis is on tighter and more focused moderation. And the New York Times really does stand out as an exceptionally robust, quality community of online commenters who contribute to the development of stories, who do what we had hoped the open web and the practice of open journalism would deliver. So rewarding good commenter behaviour, verifying users, for example, creating them as super users so that their comments can be published without moderation, giving them the ability to downgrade or downvote the comments of others where those comments do not comply with the guidelines. And excluding comments on incendiary or legally risky stories, so choosing not to open particular stories for comment. I'm sure many of the journalists and editors in the room are already practicing this. It depends on where you're based as to whether the libel and defamation and contempt laws are featured in the decision making, but certainly we know from research and practice, stories about feminism, stories about politics, stories about race, stories about asylum seekers, stories about religion, these all tend to be the ones that attract attention. Do you shut comments on all of those stories? Because to do so would, you know, really minimise the benefit of civil society debate on these issues. We want people to be able to engage. Hopefully the answer is no, but we need to figure out ways to better do that. Here's an example from the New York Times of a product of this excellent and robust commenting system. A story about the lived experience of Muslim women in Europe, and this came in response to the flood of stories about the burkini, which was an Australian invention, modest swimwear for Muslim women. The New York Times covered that story by sourcing through the comments section and through other channels the contributions of Muslim women who were in their audience and then produced content that was built around those comments, doing the best of that kind of collaborative journalism. And another neat idea that the New York Times had and which The Guardian has also explored is the deployment of what we call gamification. So developing an interactive game to allow audiences, readers, to have a go at moderating comments based on the guidelines and principles of the community. So they would see a comment and have to judge, would this get through, why should it get through, why wouldn't it? It's kind of advanced media literacy for people who like to comment. I thought that was a very interesting idea. So online harassment expressed via digital sexual harassment through to stalking,
threats of extreme violence. When we're talking about trying to scale the problem, we need to think about the impacts. And one of the things that news organisations have taken too long to recognise is that this, even though it happens online, has IRL, in real life, consequences. And they can be a crossover of threats on platforms that happen on the web into somebody's physical life because the journalist or the audience member, for example, has been able to be identified through these attacks, and physically they then become at risk. But also, there are very significant psychological risks and injuries that are now being sustained. And where newsrooms who've been reluctant to acknowledge this as a problem are acting, it include cases where journalists have put in insurance claims for stress-related and psychological injuries and have had to have significant time off work because the effects are real and they are damaging them and their careers. Women are leaving the profession of journalism. That's been documented in a range of studies, in particular the OSCE study. And graduates of journalism schools, young women, are choosing not to take up journalism, citing fear of online harassment and abuse as one of the main reasons. So it's chilling people's careers, it's chilling the journalism, and it's threatening the active participation, particularly of women, in civil society debate. The debate that's fostered by news organisations. Here's another reason that the problem is so big and so hard to tackle. As Amanda Hess wrote in Slate a couple of years ago now, policing misogyny is fabulous in theory, but in practice it's a bitch. And what she was saying, and only she could say something like that, what she was saying as well was that it was a bit like this image represents an American game parlour game of whack-a-mole. And what she's saying is it was like playing whack-a-mole. You hit a mole, another one pops up. You hit a mole, another one pops up, with what she said was a multi-headed hydra. So this is a great visual, I think, of how difficult it is. I mentioned already the privacy and data threats. And now I just want to introduce you to some case studies from around the world. Up here is Ferial Haffagy at the top. Left there. She is a very prominent and very experienced South African editor. In her coverage of a story called Gupta Leaks, which is about state-leaked corruption, she was turned into a meme, she was harassed, she was harangued, prostitute was a tag used to describe her in many different ways. And she's written about this and she's talked about how difficult it was to deal with. Jessica Arrow. Many of you, I don't know if I'm pronouncing that correctly, are probably aware of her work. She's a Finnish public broadcast journalist who, in 2014, started to investigate the what she believed were Russian-sponsored trolls on Twitter, and started investigating what she thought were fake accounts. She was harassed in real life as well as online, and continues to this day. And she's written about this and spoken about this in recent years as well. It's prolific. Jessica Valenti expressed what many women journalists have said in response to this phenomenon, that you come for my child, and that is not okay. You know, we're told constantly as women journalists we've got to grow a thicker skin, we have to keep quiet because we struggle so hard to get equality in newsrooms and to break the glass ceiling. We don't want to speak up for fear of being judged harshly. But when you come for my child, that is unacceptable. The response, Jessica withdrew from Twitter for several months. Again, loss of a voice in that sphere. Alexander Pascalidou, who I referenced before, here on the bottom left, has made some videos and given testimony in various settings, international journalism conferences, but also before the EU, a special commission I was at the end of last year, talking about how threatened and hunted she has felt. And one of the big case studies relates to Gamergate. Has anybody here heard of Gamergate? It was 2014 when we first started realising this was an issue. Gamergate was a US experience of graphic online harassment. A young woman, game designer, who was also a writer, dared to question male domination in the gaming industry and misogyny in the online gaming community, rather. Several journalists who wrote about that incident ended up being hounded out of their homes for fear of their lives, along with Zoe Quinn here,
and the FBI investigated. And then we have Maria Ressner, who you see here, who I just spent time with in the past couple of days. She is a former CNN foreign correspondent, war correspondent. She says that nothing prepared her in the field for the kind of crap, excuse my swearing, that she has had to deal with in the past year, essentially since and a half, year and a half, since Duterte was elected. In the same way as we've seen in the US, Donald Trump licensing this kind of misogynistic and hateful commentary on journalists and the press, they were experiencing that in the Philippines a good 6 months earlier. And she is a case study both in the graphic nature of some of these attacks, but also the ways in which to deal with it. She now runs a very successful startup called Rappler, which is doing all of the sort of social journalism that we've discussed, that's empowered by social platforms, that is also bringing millennials with it. I mean, it's hugely successful. But they have come under massive attack, and she has responded by challenging the platforms and also challenging the international community to defend journalists. She herself was threatened with rape and murder. She was the subject of hashtag campaigns, bring her to the Senate and arrest her, genuine risks associated with this. And she likes to point out that this is about not just her gender, but what she writes and what her team wrote and continues to write in reference to an unaccountable government in the Philippines. Importantly, she says, now is not the time for silence. We need to speak up about these issues. So what did she do? She did a series of large-scale investigative reports examining the source of the attacks that they have established affected democracy in the Philippines. They applied big data analysis, and they reported at length in detail on the phenomenon, and they tried to bring their communities with them. Speaking out, as I said, she was the subject of many fake news-oriented smears, so a website posting fake stories about something she said and did resulted in the military, some members of the military, targeting her for threats online. She investigated them, established who they were, went to the general who was in charge, he issued a public apology, so there's the bonus outcome. She also is managing the impacts on her staff exceptionally well. She's ensuring that there is online and offline security, that counselling is extended, particularly to the social media teams who are very vulnerable and often young and female in our newsrooms. And as I said, she's taking on the platforms. So if we're running out of time, so I'm going to speed through that case study, but go and find it. I wrote it up for UNESCO. I'll share the link online. There's some great takeaways there. What can we learn from some of the other testimonies from journalists around the world about this? When managing the consequences of prolific online harassment, we need to remove our staff from the front line, to give them time away from the desk. It's very hard to continue to be a journalist in this era without connectivity, but it's something that's required. And yes, we can block and we can mute and we can delete and we can report, but oftentimes if we dealt with the kinds of levels of assault that are coming thick and fast the way that the platforms want us to deal with them, we do nothing but report, block, mute, delete. So we need to take extra steps in addition to doing that. So investigation, as I just mentioned, is one of those potential steps. I've had journalists tell me and discuss with them their strategy of identifying particular trolls and chasing them down and identifying where they work. If they've used a work account during work hours to send the threats, then calling their employers. You know, this is new territory for journalists, but this is not the investigation, but the investigation of somebody attacking them. That's what some of them have been doing. Reverse trolling and counter trolling. So this is the idea of sharing some of the abuse you receive back with your audience and encouraging your audience to shout the troll down. Again, that can work if the number of people attacking you is limited or if it's an individual you're trying to shame. But if it's a large group, it's just going to result in a pile-on, so many, many more people coming and harassing you.
And also, there's risk factors with that for all of the other reasons we've just discussed. Important to remember that it's not just women. I'm talking a lot about women because that's what the evidence says. The main victims tend to be women, and the threats made against them tend to be more graphic and more sexualized. This is Nino Vucci, who's an investigative journalist with Fairfax Media in Australia, where I previously worked. He is somebody who reports on organized crime, and he had himself, he experienced doxing and spoofing. So this is an account that was set up designed to attract condemnation, claiming that he was a misogynist, but it's in his name, so it's his URL. And it took months and months and months to get that site removed. So I've come up with 15 points, which I'm going to run through quickly, so stay with me, which have drawn from the research and from the consultation with newsrooms around the world as potential strategies for dealing with online abuse and hate. First one, and really important, is to acknowledge the problem and take the impact seriously. At an individual level, acknowledge it. At a management level, deal with it. It's going to come back and bite you if you don't. Stimulate senior management awareness of the issues. So if you've got bosses, as many of the journalists I've spoken to do, we want to say, just move on, just ignore it. You need to present them with the evidence of the impacts. Recognise the psychological impacts and request or facilitate that psychological support. Really important that you link up cybersecurity and digital safety training with the physical safety training that we frequently get as journalists and in newsrooms for dealing with overseas assignments, for example. Recognise the gendered aspect of this. So focus on the women and help them deal with the specific issues of misogyny. Invest in community engagement management, prioritise it, and invest in it financially as well as with human resources. Consider adding misogynistic terms to comment moderation guidelines. So in that Demos study from 2014 of social media accounts, what they found were three words: bitch, whore, and slut were the most common words used in reference to abuse that was being experienced. Ask your audiences to help you repel and contain attacks. And there are interesting ways of audience development that are worth noting. NPR has had some great experience with Facebook groups where they've built thousands of members within Facebook groups as a closed community of resources within their newsrooms on specialist issues. For example, those are really robust communities where they self-police. At the commissioning stage, it's important to recognise which stories are likely to cause the onslaught. If it's a story about domestic violence in Australia, then it is going to be a story that results in mega online harassment, so we need to recognise that. Escalate early and think about the technical options that are being explored. The Coral Project is one. Another one is Trollbusters in the US. I'm just going to skip to the end there because you can see some of those other points as I talk. Forge alliances across media houses and national borders. For me, this is an issue as important as journalism safety, as the need to end impunity for crimes against journalists. This is a huge issue. It's chilling our capacity to do our jobs and our audience's capacities to know crucial information. So that's where I'm going to leave it. Thanks very much for bearing with me with my jet lag and my Australian accent. Thank you. Yeah, we're in the bottom.
kommentarfeltene har begynt på mye hodebry for norske redaktører også. Skal vi ha dem? Skal vi stenge dem? Skal vi forhåndsmoderere eller slette underveis? Hvor skal grensa gå? Nå skal vi få opp på scenen en som kjenner både de rettslige og de selvpålagte reglene. Og Arne Jensen, generalsekretær I Norsk Redaktørforening. Etter at 11 dyktige og meningsbærende kvinner på scenen, men under en del velg å kunne kalle en målstemt foredrag, så det interessant at man blir invitert på scenen for å forsøke å kaste litt lys og varme over forsamlingen. Tusen, tusen takk for tilliten. Jeg kommer til å si lite om de rettslige og etiske sider ved dette, og det har litt å gjøre med tid også, fordi at det som det praktiske utgangspunktet for oss, det å veilede redaktørene. Vi har ingen instruksjonsmyndighet. Det kan jeg si med en gang, det vi veldig glade for, selv om det har hendt en annen gang, at vi skulle ønske at vi hadde. Det veldig sjeldent. Så det vi gjør, at vi prøver å bidra til at redaktørene kan gjøre en best mulig jobb. Og det klart at kommentarfelt og sosiale medier, det vet vi alle, har medført en enorm demokratisering av ytringsfriheten. Og så det litt fascinerende, fordi at jeg husker på noen år tilbake så var det uvanlig sånne debatter hvor det sto opp til noen blogger eller noen sa at nesten litt sånn ha-ha, nå trenger vi ikke redaktørene lenger, for nå kan alle publisere. Så enda bedda. Og så gikk det noen år, og så plutselig så hørte vi ropene, hvor redaktørene? Hvor har du blitt av dem? Så dette er ikke så enkelt. Jeg hadde egentlig fått noen tilleggsspørsmål, men ble enig med arrangøren her om at vi tar og hopper over dem, fordi at vi også ligger litt etter tema. Men jeg skal bare si litt, bare sånn helt kort juridisk sett, så er dette litt uavklart når vi kommer til de digitale flatene, og det gjelder ikke det alminnelige medvirkeransvaret, ikke det alminnelige ansvaret du har som ytrer, men det vi kaller det objektive, personlige, juridiske redaktøransvaret, det ikke formulert inn I dagens straffelov, og den straffeloven trådte I kraft 1. oktober 2015. Det forholder seg altså ikke til digital publisering. Straffelovrådet sier at dette bør man ha en egen utredning på, og så videre. Og det kommer antageligvis nå I forbindelse med den medieansvarsloven som Stortinget har bestilt fra regjeringen. Men etisk sett, så ansvaret slått helt klart fast, og det ingen forskjell på publiseringsplattformene. Ansvarlig redaktør har det hele og fulle ansvar for mediets innhold, og må forholde seg til det. I verbasjonplakaten så er det som går på det brukergenererte innholdet, regulert i punkt 4.17. Som blant annet sier at man har et selvstendig ansvar for å fjerne innhold som bryter med god presseskikk. Og det finnes en del uttalelser fra PFU på dette, som også handler om hvor lang tid som kan aksepteres, og så videre. Det som påfallende, det hvor få saker som blir klaget inn, og som kommer til behandling I pressens faglige utvalg. I 2016 var det ikke én fellelse på punkt 4.17. De siste 4 årene har det vært til sammen 4. Hva det dokumenterer, jeg litt usikker på. Det kan hende at veldig mange kunne tenkt seg klaget, men ikke orker. Men det I hvert fall det som stående. Ok, så til realitetene. Slik håndterer vi nettdebatten. Vi har laget 10 råd som vi mener praktikable. Noen av disse vil vi kjenne igjen. Forhåpentligvis kjenner redaktøren igjen mange av dem. Men det et forsøk på å sette opp noen helt konkrete tiltak som man kan gjøre for å gjøre dette bedre. Klargjør debattreglene og ytre deres eget ansvar. Som jeg sa innledningsvis, det er ikke noe rettstomt rom på nettet, og den som ytrer faktisk ansvarlig for det vedkommende sitter og skriver. Selv om det skjer på 3 om natta, og du har bomma litt på blandingen med bilder og bøker, så du faktisk ansvarlig for det du publiserer. Og jeg mener at mange av våre medlemmer for slappe til å tydeliggjøre det ansvaret overfor de som blir invitert inn til å kommentere. Så det har vært mye klarere kommunisert at hør her, du personlig, juridisk og rettslig ansvarlig for det du skriver her.
Det mener jeg, og nå det litt sånn, det bærer litt preg av å være, litt for ofte I hvert fall, preg av å være milde henstillinger og oppfordringer. Vi vil gjerne ha en hyggelig, høflig tone her og unngå og personangrep og så videre. Det blir litt for upresist, og kunne vært mye spissere, også på det som, hva som faktisk straffbart. Forklart at dette straffbart, krenkelse av privatlivets fred, ærekrenkelser, det ikke straffbart, men det sivilrettslig ansvar, hatefulle ytringer, og så videre. Og gjort dette klart for kommentatorene. Sørg for en skikkelig registreringsordning. Og i forlengelsen av dette, så handler registreringsordningen også om at man, det mener jeg, overfor potensielle kommentatorer, bør være tydelig på at det at du får lov å kommentere her, selv om du får lov til å kommentere under et nikk eller anonymt, så betyr ikke det at vi har gitt deg noe totalt kildevern, som gjør at du kan skrive hva som helst, og at du aldri, at din identitet aldri vil kunne bli utlevert, for eksempel til politiet på påtalemyndighet. Vi får spørsmål om dette fra tid til annen, og jeg sier at det ikke slik at det å registrere seg her, selv om uansett hvilken måte det skjer, gjør at man har noe avtale om kildevern. Så hvis du skriver, hvis du lager en profil, så skriver du noe falsk navn, men du kan spores, identiteten din kan spores, og det du driver med der er åpenbart straffbart, eller det på annen måte kan være viktig eller nyttig for oppklaring av alvorlig kriminalitet, så mener jeg at da bør man klare at det I så fall kan innebære at vi kommer til å gi opplysninger om din identitet videre til politi, påtalemyndighet og domstol. Men det må tydeliggjøres, og så må det være terskel på det. Ikke en hvilken som helst henvendelse til en hvilken som helst polititjenestemann. Jeg pleier å si at du venter til du får en rettslig begjæring, og så bør du, og så bør man etterkomme det. Hvis det altså da kan man vurdere det på det grunnlaget. Men automatikken I at man liksom skal være beskyttet for alt mulig, mener jeg er feil, men det må tydeliggjøres. Hvilke temaer og saker som egner seg for kommentarfelt, vurderer det nøye. Ikke åpne for flere kommentarfelt enn det som dere kan, som redaksjonen kan følge med på. Dette har vi rådgitt mange redaktører om, så hvis du ikke har folk på vakt, steng av. Nå gjør jo flere og flere det. Se vg.no, steng I kommentarfeltet mellom klokken 24 og 07.00, for da har man ikke moderatorer der. Ikke gjør det som jeg mener det var Ramstidene. Tilgi meg nå alle dere I Ramstidene hvis jeg sier noe som feil, men jeg nok så sikker på den historien. Og det var at man intervjuet lederen for det muslimske trossamfunnet I Drammen på forsiden en lørdag med parallellpublisering på nett, hvor han var avbildet I Drammen på Lagerøya den siste uvegget og sånt da, og sa her vil vi bygge moské. Så åpnet man kommentarfeltet, og så tok man helg. Og det var ikke akkurat, for å si det sånn. Og det er slik gjør du fem feil, eller slik gjør du helt feil. Forsterk modereringen på visse typer saker. Aftenposten vet at når man publiserer en kronikk av Jostein Gaarder, som I realiteten sier at den israelske staten bør fjernes, så kan du ikke ta helg. Da må du gjøre det motsatte. Du må sette på folk som sitter og følger det kommentarfeltet sekund for sekund. Altså det må nesten være på samtidsmoderering, fordi det vekker alt til livet. Dette vet vi jo litt om, det viser også undersøkelsen som presentert I dag. Vi vet etter hvert ganske mye om hvilke temaer som trigger det verste I noen. Samtidig så det en utfordring at noen av de temaene jo til dels også de viktige å diskutere. Det utfordringen. Altså temaer som handler om integrering, om forholdet mellom religion og politikk, og så videre, de som vekker debattanter, også de som kan finne på å skrive ganske uhyrige ting, samtidig som det er viktige samfunnsspørsmål å diskutere. Det krevende. Det for enkelt å si at vi kan ikke åpne kommentarfelten der, det kan man selvfølgelig velge å gjøre, men da går man også glipp av potensielt viktige debatter. Filterprogrammer og varselknapper, dette ikke astrofysikk, men vi vet at det virker. Det ett av flere virkemidler som kan bidra til å kultivere kommentarfeltene.
Det forholdsvis enkelt å sette opp. Mulighet for rangering av innlegg. Dette handler altså om, om å være aktive fra redaksjonsside og gi muligheter for de andre som debatterer til å være aktive. For å, å forsøke å belønne de som skriver gode innlegg, og på den måten løfter de opp. Så kan man selvfølgelig risikere at det noen som sørger for reaksjoner hvor man løfter frem de innleggene som kanskje ikke var så, så veldig velformulerte og, og balanserte og skarpe, men det noe så. Det flere som melder om gode erfaringer med å delta i, i debatten selv. Jeg vet at i nettavisen til Gunnar Stavrum, som sitter her nede, der har vært ganske, ganske aktive på det, og har noen eksempler også på at det har ført til at man klarer å holde debatten som noenlunde på riktig spor, og at enkelte debattanter også faktisk modererer seg og sier at ja, jeg ser at det var kanskje ikke, burde ikke sagt det sånn, eller det var vondt at jeg skrev det denne. Ja, det var inne på å stenge debatten. Periode jeg har statsfru. Something is wrong on the internet. Og det særlig på, på netter og helger også. Det må være, jeg mener det må være på et eller annet vis, så må man ha en form for, for surveillance. Steng ute de som bryter reglene, og jeg tenker at noen ganger så kan man ta i litt og, og stenge dem ute for ganske lang tid. Jeg vet at det det også dere, Gunnar, som til hver tid har en 60-70 ute på i karantene. Så blir du sluppet inn igjen, men ja. Det siste, steng for søkemotorer, og eventuelt la være å publisere på sosiale medier. Det har vært diskusjon om, om moderering på, på Facebook nå. Det bruker litt tid på å forstå akkurat hvordan den modereringen kan foregå, for det jo ikke det samme i det øyeblikket du slipper noe ut på, på et sosialt medium og publiserer der, for de har jo sine egne regler. Facebook har sin egen moderering, det har vi erfart. Men det fortsatt mulig å moderere på egne poster, og nå, for ikke så lenge siden, så åpnet Facebook for at man også kan slette enkeltkommentarer til det som mediet selv publiserer. Det var en mulighet som ikke fantes før. Da hadde man tre opsjoner. Man kunne slette hele artikkelen med hele kommentarkronen. Man kunne sperre innlegget eller kommentarer for alle andre enn kommentator og vedkommende venner. Det var ikke mulig. Den lå uansett tilbake. Eller man kunne da sperre den kommentatoren ute. Men nå har man altså fått en mulighet til. Så det er noen flere, det er litt flere spaker å dra i, men samtidig så har ikke Facebook, så vidt jeg har blitt fortalt i hvert fall, utviklet verktøy som gjør det enkelt å moderere på samme måte som man kan sette opp verktøy på egne sider. Så det er litt mer komplisert. Men det er mulig, og det er, som jeg sa innledningsvis, utgangspunktet, samme ansvaret, enten det publiseres på et sosialt medium, på egen konto, eller det skjer på egen nettsider. Hva som skjer etter det, er selvfølgelig umulig for redaktøren å ta ansvar for, når ting da deles videre derfra igjen. Det kan man vanskelig, holde ansvar for. Ja, det var vel det var den den du skal ta bilder på mikrofonen. MB pluss dette. Ja. Ok, ja, det var vel det jeg hadde. Knut Olav Kollås, direktør i
andre, de andre som vi snakker om, hater med, som vi snakker om og ikke med. Mange av de vil jo ikke se seg selv som hatefulle. Noen er det, andre er det ikke, men stort sett så er det ganske overraskende vanlige og relativt fornuftige mennesker som det er mulig å snakke med, som flere av dere har vært inne på. Så det har kanskje vært et forsøk neste gang. Det er ikke sikkert det er så lett å få til, men mange av de er jo forbausende åpne også, med fullt navn og bilder på Facebook og andre steder. Men i mellomtida får vi gjøre så godt vi kan her i dette ekokameret. Et ganske stort ekokamera med høy kvalitet. Nei, men prøv å snakke litt overordnet og sammenfatte litt, og peke litt fremover også, hva nå? Peke litt fremover til redaktørdebatten i alle fall, og litt til politikersamtalen også. Det er jo interessante resultater fra disse to undersøkelsene som likestillings- og diskriminering som du legger frem i dag. De bekrefter og utdyper på lærerike måter en del av det vi vet om hatytting også fra de siste årene, blant annet fra Institutt for samfunnsforskning sine omfattende undersøkelser med andre metoder, blant annet på oppdrag fra Fritt Ord. Men nå vet vi enda mer og konkret om omfang og hvilke debatter hatytting forekommer i og hvem de rammer gjennom denne omfangs- og brukerundersøkelsen. Og undersøkelsene kartlegger også noe som relativt sett er litt mindre alvorlig, altså nedsettende og krenkende ytringer. Det er litt vagere begreper enn hatefulle ytringer, men alvorlig nok, negativ tone i debatter kan klart være et betydelig problem. Men la oss likevel prøve å skille det ene fra det andre, holde de avskilt. Det er snakk om ganske ulik alvorlighetsgrad mellom hatefulle ytringer og krenkende, nedsettende ytringer. Jeg skal konsentrere meg mest mulig om de hatefulle ytringene i redigerte og uredigerte medier. En ting slo meg i mange år som redaktør, ikke minst avisredaktør, og det er at nettdebattene også i sosiale medier etter hvert er ganske mye bedre enn sitt ofte trøblete offentlige rykte. Det meste som skjer der, 90% kanskje, er helt ok, helt greit. Ikke alltid veldig interessant. Det blir ofte maset og bråket og repetitivt. Men det aller meste er altså ikke hat og ikke overtramp. Og det bekrefter det også dagens undersøkelser. Tvert imot for å forsterke og gjenta Arne Jensen representerer nettdebattene og diskusjonene i sosiale medier en enorm utvidelse og berikelse av offentligheten. Og det er en norsk debattoffentlighet som jo fra før også har vært unikt, åpen og inkluderende og demokratisk og omfattende. Det har knapt vært mulig å ikke komme på trykk i Norge hvis man er i stand til å formulere to sammenhengende setninger. Vi har 227 aviser i dette landet. Så det har forresten ikke vært nødvendig å kunne formulere to sammenhengende setninger. Men poenget er, en sånn egalitær samfunnsdebatt at det ikke har vært nødvendig å være generalsekretær eller direktør. Selv om det hjelper, som jeg pleier å si. Hjelper alltid. Og det er en av de største farene ved samfunnsdebatten, at den blir for tung og topptung og forutsigbar. Men vi er ikke alle like gode og ansvarlige når vi skal være våre egne redaktører, og dette er jo selv kjerneproblemet. Det er nettopp derfor vi har redaktørprofesjonen som et eget yrke. Og det er det at bare en del av oss borgere er gode til å vurdere etikk når vi publiserer, for eksempel. Det er derfor vi har overtramp og hat i offentligheten også. Og det hjelper ikke på at Facebook for enhver pris ikke vil være redaktør, ikke vil definere seg selv som et medium. Og en skjønner jo lett hvorfor det vil koste de enormt hvert eneste døgn. De fleste hatefulle ytringer er ment å skremme, prøve å dempe
kanskje knepe, holde nede personer og standpunkter en ikke liker. Og det beste en kan gjøre som enkeltperson, hvis en greier det, er jo ofte å prøve å overse og legge bort. Ikke la seg skremme. Som vi hørte at Marie Simonsen også hadde hatt som strategi. Det er ikke tid til å anmelde, rett og slett. Men vi har jo veldig forskjellige forutsetninger for å takle trusler og trakassering. Og jeg tenker at det er mye lettere for folk med en organisasjon i ryggen eller en arbeidsplass rundt seg å få den støtten og oppfølgingen som en trenger. Og også hvis en vil reagere, eventuelt kontakte politiet. Det er mye vanskeligere for folk som står mer alene, og som også er noen av de stemmer vi trenger mest. Ofte yngre mennesker som snakker ut fra sin egen posisjon. Men jeg tror i hvert fall det er en god tanke alltid å anmelde, eller la politiet anmelde når noe er alvorlig nok, og mulig straffbart, og trusselen er konkrete nok, for eksempel. Altså bruke jussen for det den er verdt, og det lovverket vi har, som er ment å ramme de alvorlige, ulovlige hatytringene. Og i Norge begrenser vi oss jo stort sett som vi har vært inne på tidligere i dag, til et forbud mot hatefulle ytringer som blant annet direkte oppfordrer til vold og kriminalitet på en konkret og spesifikk måte. Og det er en viktig grense. Og så er det svært mye veldig ubehagelig som altså ikke er straffbart. Og som vi rett og slett må takle på andre måter, fordi de gjør ytringskulturen fattigere og ytringsklimaet som gir tøffere og som gjør at færre orker kostnadene rett og slett. Og det er bekymringsfullt. Jeg er helt enig med likestillings- og diskrimineringsombudet og Erna Solberg at dette gjør norsk offentlighet mye fattigere og har og det stemmer synspunkter, standpunkter og informasjon som ikke kommer fram. Og vi blir på en måte mindre rasjonelle som samfunn for lite informasjon om problemer som vi trenger å belyse. Og jeg har selv hatt kontakt med mange for eksempel norske muslimer og norske jøder som har konkludert på den måten de siste årene forsvunnet fra offentligheten. Det var så mange glass her at jeg kan trykke ta etter litt. Og noen av de har kommet tilbake i offentligheten, andre ikke. Mange har ikke kommet tilbake. Jeg hadde en egen opplevelse for et par år siden da jeg som ekstern kommentator og artist i Aftenposten skrev en kommentar. En slags kulturhistorisk kommentar om det norske fjellet. Fjellets betydning i norsk historie og kultur. Det tok 10 minutter, så var kommentarfeltene i aviser og på Facebook fulle av islamdebatt. Og det undret meg først til jeg begynte å lese. Jo, argumentet var at norske muslimer går jo ikke nok i fjellet, derfor kan de aldri bli virkelig norske. Dette er et litt utrert, men nok et ganske typisk eksempel på hvor normal og repetitiv og enøyd norsk nettdebatter også kan bli. Dette er det tema som også er kjent i kommentarfestene som elefanten i rommet. Som altså rører for seg i 9 av 10 norske nettdebatter. Jeg er enig med Anne Jensen, vi må ikke lukke disse følsomme debattfeltene som folk virkelig vil diskutere. Det er den lettvinte løsningen når man har et apparat i redaksjonene. Det var en tendens for noen år siden til at en del redaksjoner ikke åpner for kommentarer i slike debatter, men da flytter de seg bare andre steder til trangere ekokamre, tror jeg. Men hva skal man så gjøre med en del av denne situasjonen? Vi skal diskutere hvordan redigerte medier tar ansvar, men det virkelig vanskelige er de sosiale medier og offentlighetene der bare hver enkelt av oss har ansvar, der det ikke finnes noe med formelt redaktøransvar som virker, og der evnene våre til å redigere oss selv er begrenset. Hva skal man så gjøre? Politiske kampanjer, ja, det er, jeg vet ikke om dere er glad i det i likestillings- og diskrimineringsombudet, men det har jo vært en sånn institusjon som
statlig instans som glad i kampanjer. Nei, ikke det noe lenger. Ombudet rister på ordet. Men altså, jeg skeptisk til kampanjer, men det klart det kan virke i enkelte tilfeller om de riktig gode. Jeg så på Facebook i går at statsministeren og regjeringen har har altså 100.000 unge mennesker i Norge har deltatt nå i denne kampanjen om hatytringer og sånt, og det tror jeg kan ha virkning på mange, kan virke bevisstgjørende. For to år siden la regjeringen fram en politisk erklæring mot hatytringer. Jeg vet ikke om den for eksempel har noen virkninger, det kunne være interessant å høre hvis noen i salen vet det. Men statsministeren viste selv da i pressemeldinger om den erklæringen mot hatytringer, hvor vanskelig det å tenke klart på dette feltet. Og jeg var en av de som kritiserte den for det. Anna Solberg snakket nemlig om, sitat, den enkeltes rett til ikke å utsettes for ytringer som oppleves krenkende og er sårende. Retten til ikke å bli utsatt for ytringer som opplevd krenkende og er sårende. Men det finnes jo selvsagt, eller dessverre, ingen slik rett, selv om noen skulle ønske det. I et multikulturelt og multireligiøst samfunn som er åpent og fritt, vil vi komme til å bli krenket og såret av både det ene og det andre hele tiden, særlig hvis vi ser etter det. Men alternativet, tror jeg, er så mange urørlighetssoner og så mye fryktsomhet og korrekthet at det knapt blir mulig å kommunisere eller å si noe som helst. Men hva med strengere lovverk da, der flere som senest i dag i omlandet rundt disse undersøkelsene som ombudet legger fram, har antydet at det kanskje må strengere lovverk til, som straffer flere ytringer som i dag ikke er ulovlige. Det er mulig ikke ha full oversikt her, men jeg vet om lite eller ingenting som tyder på at skjerping av lovverk fungerer, hverken historisk eller i vår samtid. Det kan tvert imot være kontraproduktivt og farlig og risikabelt å viske ut skillene mellom ord og handlinger. Å kriminalisere flere ytringer kan bidra til å marginalisere og kriminalisere flere og presse kanskje omstridte ytringer inn i de lukkede rommene igjen. Og det å kriminalisere flere ytringer er kanskje det nærmeste vi kommer også å kontrollere folks tenkning, som jo vi forbinder mer med autoritære samfunn. Så det er nok et av de trekk som bekymrer meg litt ved samtida vår nå, det å hevde at tanke og ytring egentlig også er handling, eller at det er fryktelig kort vei fra ord til handling. Dette kan skape et samfunn der det oppstår en kløft mellom det folk egentlig mener og det de lufter i offentligheten. Det har vi kanskje sett i et land som Sverige også over tid. Svenske tilstander, som det heter i Facebook-miljøet. Sverige har 6.000 anmeldte tilfeller av hatytringer og eller hatkriminalitet årlig. Det er 30 ganger flere enn Norge for et eller annet av de siste årene, situasjonene. Og Sverige har ikke hatt mindre problemer med ekstremisme, med vold og med råhet i offentligheten. Så det ser ikke ut som den strategien med økt rettsliggjøring og lavere straffeterskel er veldig intelligent. Det enkle svaret jeg har å gi nå på slutten er derfor samtidig det vanskelige og krevende. Men det er det samme svaret som veldig mange av oss, inkludert det meste av det politiske Norge, var enige om etter terroren 22. juli. Og som det fortsatt er verdt å minne om, for det blir stadig glemt eller mistrodd. At et mulig svar er å prøve kontinuerlig å drive hatet ut av ekkokammerne, konfrontere det i full åpenhet og offentlighet. Med motstand og motytringer, som også er blitt sagt her i dag, og som Jens Stoltenberg gjentok og gjentok etter 22. juli. Hatet finnes, dessverre, men det forsvinner ikke ved å bli gjort mindre synlig.
det forsvinner rett og slett ikke i det hele tatt. Det uttrykk for holdninger som eksisterer, altså vi fortsetter å gjøre det, fordi det har grunnlag og grunner. Jamfør noe av det Heidi Nome Lunde var inne på i et av dagens aller beste og korteste innlegg. Men det en risikabel praksis å leve med hatprat i det åpne rom. Men det mener sånn at ytringsfrihet innebærer risikoer og store farer. Farlige ideer og farlig hat blir spredt, det ubehagelig. Som vi vet, kreves det ofte bare at en person får en idé og setter den ut i livet. Og det spesielt risikabelt hvis motstanden i offentligheten ikke der, hvis vi ikke gider eller orker. Og det en Sisyfos-oppgave. Og det viste seg også etter 22. juli. Ungdomspolitikere og aktivister var offensive i noen måneder etter terroren, men skjønte etter hvert at dette koster enormt. Jeg husker da var en kunnskapsminister, Kristin Halvorsen, fortalte hun skulle være digital nabokjære på Facebook døgnet rundt, omtrent hvis det var det som grevdes. Hun så ikke så mye til henne etter det, men det var en god intensjon. Men det enormt grevende, og det ikke sikkert det lykkes. Hatet blomstrer i hvert fall hver dag, hver eneste dag siden 22. juli. Ikke minst mot ledende politikere i det partiet som var det største offeret for terroren, Arbeiderpartiet og AUF. Hun har fulgt navn og bilde på Facebook. Det bare å se etter. Ikke anonymt engang. Slett ikke anonymt. Så det mest konstruktive jeg har å si er også det mest håpløse, eller det mest krevende. Hver og en av oss som i kommentarfelten og på sosiale medier må føle ansvar og ta jobben når det trengs, si imot, slå ned på, melde fra. Røkte å rydde opp i våre egne Facebook-sider også, og være redaktører der i alle fall. For Facebook rydder jo i liten grad opp selv. Nettavisen sjefredaktør Gunnar Stavrum meldte i en kommentar i sin egen avis i dag at Facebook problemet. Og det det mulig å være enig i. Nå det jo noen andre ting som også kan sies her om problemer, men det kommer vi tilbake til Stavrum. Det også gjort fascinerende forsøk med å konfrontere hatet og haterne, sånn som VGTV gjorde da de ringte opp skribentene bak hatefulle ytringer på egne debattsider for et par år siden. Og sånn som TV2 gjorde med sin serie Haterne, der de lot hatytterne møte personene som de lot hatet gå utover. Det var særdeles sterk TV. Og det kanskje bare i noen tilfeller det direkte endrer haterne selv, men det kan virke på mange andre, på mange av oss andre. Som kanskje de egentlige mottagerne. Dette eksperimenter som det har vært å gjenta, tror jeg. Dette helt klart jeg tror på at det finnes en slags rasjonalitet i offentligheten og i kritikken og debatten, og det som sagt ikke sikkert at det strekker til. Og det ingen troll sprekker i lyseteorien, mener å forfekte nå. Jeg har blitt mistenkt for å tro på den, men jeg har aldri trodd på den teorien. Av og til sprekker jeg tål, ofte ikke. Ofte får de bare nærmere lyset. Og nå snakker om den nye utvidede betydningen av nettål, da, som for øvrig en nok så nedsettende måte å snakke om medborgere på, som noen påpekte i sted. Men det forestår jeg i hvert fall det beste et fritt åpent samfunn kan mønstre, motstand og kritikk, igjen og igjen og igjen. Det det beste alternativet vi har til vold, tror jeg, i et sivilisert samfunn. Der ordene slutter, begynner volden, som noen har sagt. Og så det jo slik at selv om ytringsfriheten kan utsette utsatte grupper og minoriteter for store belastninger, så ytringsfriheten også historisk og i dag det nødvendige premisse for etniske og religiøse og andre minoriteter. Ytringsfrihet er grunnlaget for religionsfrihet og politisk frihet og seksuell frihet. Det de redigerte medienes ansvar vi skal fokusere på nå videre. For alle de flatene som disse samme mediene råover eller oppretter, inkludert nettdebatter på egne sider, eller sider de har redaktøransvar for på sosiale medier. Det skal bli interessant å høre hvordan redaktørene
tänker om sina egna debatter och om sina egna sidor på Facebook, men också vad ska man göra med resten av Facebook? Vad kan de professionella utgivarna hjälpa med där av råd och vägledning? Det vill jag och dock säkert gärna svar på, och det ska vi snart få, tror jag. Tusen tack. Siste kommentaren, så
så først ser vi at det råker her. Ja, da har vi bra poeng i det, men jeg synes det så viktig til å vokse mobber så unge. Det var slik mobber på skolen. Da har vi også kritisk miste øyne. Viktigheten av at vi er til stede. Samme her med Jarle, som setter seg på, mente at du skulle sette seg på hogg. Så svarer de, nei, man setter seg ikke på hogg når man engasjerer seg, siterer og skriver en kronikk. Man deltar i debatt, det forholder hvem det er sin egen. Og det viktigste her er 2100 likes på den kommentaren. Det ikke så mange som er til stede i stedet i debatten, men det enormt mange som leser det, og vi tar hensyn til. Og så har det da en opptalende effekt ved at når da vi er til stede, så opptrer andre også som moderater i debatten. Og her er det litt av oss som da tar til ordet for dette. Jeg bare, vi har et langt stykke å gå til for en allmennkringkaster, og fra det å snakke til folket, som vi har gjort i en årrekke, til det å snakke med folket. Vi er jo ikke spesielt glad i resultatet av denne undersøkelsen, at da man har 10% av ytringsmøtene på Botema, er det mer som hatefull utrykkene i slik det er noen som folk steder, men vi har omstendt oss og sørger for at vi er til stede i mye, mye større grad i det sosiale mediet. Fordi NRK har et særskilt ansvar for det offentlige debatt. Tusen takk. Lov å klappe for NRK. Da er Otta Johansen, redaksjonssjef i Bustikker. Vær så god. 5 minutter. Ja, om nettmobbing. Ja, jeg skal prøve å ta det litt annen utvalg, innfallsvinkel enn bare dette med selve nettdebatten. Strengere straffer, sa Knut Olav Åmås, og det er på en måte en av de trekkene vi nå ser, det er at nå begynner vi å se, i hvert fall i Asker og Bærum, de første reaksjonene i rettsapparatet som begynner å komme i forhold til Snapchat. Kommentarfeltet i Bustika er ikke et stort problem. Den, hva skal jeg si, useriviserte debatten, den ser vi at den foregår i stor grad andre steder. Jeg var inne og sjekket i går, og så da det forrige innlegget vi slettet var for 5 dager siden. Så det er ganske sjelden at vi må gå inn og luke ut innlegg. Jeg skal sikkert si noe om engasjementet også, men det var da 4 polititjenestemenn som ble navngitt, og så videre. Men vår ansvarlig redaktør, Kjersti Sortland, som er på ferie nå, har jo vært med og jobbet aktivt ut sammen med redaktørforeningen, blant annet de retningslinjene som Arne Jensen presenterte tidligere i dag, og det er retningslinjer vi også forsøker å følge, blant annet med å påpeke både det juridiske ansvaret den enkelte har, både når det kommer til det å kommentere på Bustika og på Facebook. Det vi ser, det er jo at, uten at vi kan si at det er da svar på at også debatten på Facebook går ganske greit for seg, men det vi i hvert fall ser, det er at 60% av de som følger Bustika, 41.000 totalt, det er kvinner. Og vi registrerer at det er en litt annen, tydeligvis, debattform. Så det vi som mediehus mener at utfordringen ligger i Asker og Bærum nå, det er jo det vi ser særlig blant unge i sosiale medier og andre plattformer. Avtale om beefing i ungdomsmiljøene, eleven som bruker Jodel og får evakuert ungdomsskolen sin etter en trussel. Angivelig voldtekt som involverer 3 mindreårige som da samme natt sprer seg i hele ungdomsmiljøet i Asker. Og så har vi da dette med alle disse bildene av uønsket karakter som spres på Snapchat. Og vi skal ikke lenger tilbake enn til desember i fjor for å finne den første dommen i Asker og Bærum tingrett på det. Så det er nytt. Hittil i år så har det kommet 3 nye
dommer, og vi vet at det minst fem saker til som under etterforskning. Og dette da menn, 19-24 år, som da alle straffet for dette. Den strengeste straffen jo 9 måneders ubetinget fengsel for da blant annet å ha filmet da sitt eget samleie, hvor man hører tydelig på filmen at jenta sier at ikke film meg, den type ting. Og vi tror at det å drive aktiv journalistikk på dette helt avgjørende. Kontinuerlig være god på det, ikke bare følge sakene i retten, men også prøve å skrive om hva Snapchat, med tanke på at våre lesere i stor grad representerer foreldregenerasjonen, og kanskje at det kan føre til noen diskusjoner, men da altså ikke bare med en pekefinger om at alt det som galt, men altså sånn fungerer Snapchat. Dette betyr emojisen og 16-åringens egen fylliste for foreldre. Dette gjør vi ikke. Men ellers så er det vi, er veldig på linje og prøver å jobbe veldig etter de retningslinjene som Arne Jensen også gikk opp tidligere. Tusen takk. Gunnar Stavrum, sjefredaktør i Nettavisen. Du jo selv litt anklaget for å fyre opp under hat i det siste. Ja, takk. Alle slike debatter som vi har nå må starte med at vi anerkjenner hvilken enorm betydning internett har hatt for et åpnet samfunn, friere flyt av informasjon og mer demokratisk tilgang til debatt. Ifølge hver vanskeplakaten så pressens samfunnsrolle å bidra til ytringsfrihet og informasjonsfrihet. Men det står at det pressens rett å informere om det som skjer i samfunnet og avdekke kritikkverdige forhold. Og pressen skal være om ytringsfriheten, trykkefriheten og offentlighetsprinsippet. Og den kan ikke gi etter for press for noen som vil hindre åpen debatt. Dette er gode prinsipper, men de kommer ikke uten kostnader. Den siste uken så har Nettavisen erfart hvor sterkt vedvarende kritisk journalistikk virker i kombinasjon med en ubetenksom deling på internett, ned på Facebook, som ble ytterligere enda verre delt på Facebook, og som startet en enorm umoderert debatt på sosiale medier. Vi mener at Nettavisen har utfordret samfunnsoppdrag i kritisk journalistikk om byrådets politikk på bilføring og parkering hos sentrum. Man kan være uenig i vår linje, men det er både vår rett og vår plikt å skrive om det. På samme måte så er det en demokratisk rett for innbyggerne i Oslo å protestere mot den politikk de er imot, herunder retten til å ytre seg skarpt mot ansvarlige politikere. Så på en måte poenget at vi må tåle harde taklinger, men ikke hatefulle ytringer. Og det er sagt på en annen måte. Vi skal slå ring om retten til å drive kritisk journalistikk, men slå ned på sjikane og trusler. Og så langt jeg kan se, så er de mest ekstreme ytringene som er dratt fram i denne saken, og så mange andre saker, på Facebook. Noen ganger på medienes Facebook-sider. Jeg skal telle litt hvordan vi jobber med dette. Altså, vi ønsker å bidra til en åpen debatt, og som også gir stemme til de som har kontrære synspunkter. Og vi har forsøkt mange ulike måter på å oppnå det målet, om ytringsfrihet, men samtidig begrenser helst fjerne totalt hatefulle ytringer. Vi har hatt perioder med åpent og anonymt kommentarfelt. Vi har døgnbasert moderering av kommentarene. Det funker sånn passe. Nå har vi, med støtte fra Fritto, bygd vårt eget kommentarfelt, som vi også har stilt til rådighet for andre medier, som bygger på et par prinsipper. Det er at vi forlanger fullt navn og helt sikker identifisering av de som deltar. Vi blokkerer folk som gjentatte ganger bryter reglene våre. Og vi er mer bevisste på hvilke saker vi åpner kommentarfeltet på. Men vi forhåndsredigerer ikke vårt kommentarfelt. Vi har erfart at nede av vårt eget kommentarfelt så er en blokkering av 50-100 verstinger det som skal til for å rydde bort det aller meste av det verste på vårt kommentarfelt. Men det store problemet er Facebook. Nettavisen må bruke Facebook til å spre nyhetene våre ut til lesere, men det gjennomslaget Facebook har noen brukere. Vi ønsker ikke at debatten om våre saker skal være på Facebook.
to grunner til det. Den ene at vi opplever at vi har dårligere kontroll på debattene. Ikke minst, vi kan ikke skru av og på debatten for saker. Det andre en økonomisk sak. Facebook har alle annonsinntektene sine på nettstedet sitt. De betaler ikke skatt i Norge. Og det virker som et paradoks at vi skal bruke penger vi kan bruke på relasjonell virksomhet til å rydde opp i lovbrudd på Facebook. Men ok, hvordan tilpasser vi oss dette da, i en verden som litt annerledes når du våkner 1. januar og ikke har 5 år i inntekter, eller når du våkner 1. januar og har fått 6 milliarder kroner i statsstøtte? Problemet vårt, sant, at du, Facebook lar oss ikke distribuere nyhetene uten at de samtidig starter en debatt. Vi har ikke råd til å drive med samtidig omfattende moderering på en haug med debatter på Facebook på saker vi egentlig har forsøkt på å spre. Hva løsningen da? Jo, at vi slutter å spre saker som har kontroversielt innhold. Og en ting som vi har lært den siste uka, vi må være mye mer forsiktige med å spre saker som også inneholder kontroversielle personer. Er det en god løsning at det blir slik nyhetsdistribusjon i Norge? Det synes jeg er et paradoks. Jeg mener at kritisk journalistikk mot makt og politiske vedtak, det et gode i et demokratisk samfunn. Og at også en åpen krass debatt er nødvendig for å sikre ytringsfrihet for et åpent demokrati. Så jeg anmoder at vi liksom snever problemstillingen inn til det reelle problemet, nemlig debattklima på sosiale medier. Og hvertfall holde fast på at vi skal tåle hardtaklinger, men ikke hatefulle ytringer. Takk for meg. Tusen takk. Det har jo vært i debatten. Det har vi. Jeg står her for vår sjefredaktør, Åsen Mathisen, som dessverre ikke kunne komme. Og hun har fått temaet «Hvordan skaper vi et ytringsklima som får kvinner til å ta ordet i verdidebatten?» Og jeg gleder meg veldig til å diskutere dette temaet mens hun er med noen liten stund. Jeg har tillatt meg å endre litt på den titelen. Beklager så mye, Åsen Mathisen. Min titel blir «Hvordan jeg har feilet i å skape et ytringsklima som får kvinner til å ta ordet i». For dette her min jobb. Jeg debattredaktør i Vårt Land. Mer enn det, jeg religionsredaktør også, og det tar mest av tiden min, men jeg debattredaktør, og har dermed ansvar for leserinnlegg, kronikker, statister og vårt nettsted for verdidebatt, verdidebatt.no. På dette nettstedet legger vi opp meningsstoff, sånn at det kan utfordres, debatteres og kommenteres. Og da jeg overtok denne jobben for ett år siden, så var situasjonen den at mange skribenter, og de aller fleste av de var kvinner, de veget seg for å si ja til å bli publisert på nettet. Årsaken var kommentarene. Noen sa nei til å bli faste skribenter nettopp av den grunn. Andre sa opp som skribenter fordi de ikke ville ut på dette nettstedet. De ønsket ikke å utsette seg for dette kommentarfeltet. Nå er jo ikke kommentarfeltet på verdidebatt.no spesielt ille sammenlignet med andre aviser, som bruker Facebook for eksempel. Tvert imot, vi har hatt full identifikasjon lenge. Disse retningslinjer som staten setter sin lit til, de har vi prøvd veldig lenge. Og mange modererer seg når de må stå fram med fullt navn, men veldig mange gjør det ikke. Og jeg har veldig stor forståelse for alle de som vegret seg for å bli publisert på vårt nettsted, verdidebatt.no. Og det verste var ikke hersketeknikken og mansplainingen kjønnsnedvurderende kommentarene som kom. Det de syntes var aller verst var at hver eneste debatt som ble reist, så sporet kommentarfeltet fullstendig av i usakeligheter og diskusjoner om hvorvidt profeten Mohammed egentlig ville at alle kristne skulle dø, og om dagens muslimer egentlig har den hensikt å ta livet til alle kristne i dag. Jeg iverksatte følgende umiddelbare tiltak. Det
Det første jeg gjorde, jeg tror ikke det hadde så stor betydning, jeg gjorde kommentarfeltet mye mindre rent fysisk. Mindre skrifttyper, sånn at det ble litt mindre betydning. Det hjalp ikke så mye. Og så iverksatte vi et ganske militant utskikk. Utkastelsesregime i forhold til det som hadde vært. Frem til da så hadde vi redigert innlegg, vi hadde forsøkt å forklare skribenter på vårt land hvordan de kunne være snille mot hverandre, og vi hadde til og med forsøkt å få til et forsoningsmøte mellom noen av de verste debattantene, som før vi var akademiker. Ingenting nyttet. Nedlatenheten fortsatte. Mensbeidningen fortsatte, og fornærmelsene fortsatte. Og jeg gjorde utkastelsene automatisert. Tre brudd på etterklinjen i løpet av en måned. Rett ut. Gjentatte brudd etter det. Bruker profil stengt permanent, eller for tid og evighet, som det heter hos oss. Det er en tøff medisin, men vi snakker tross alt litt om perlen. Tanken min var at det er et større demokratisk problem. At halvparten av befolkningen, nemlig kvinner, ikke føler seg velkommen i verdidebatten, enn at noen relativt få, hvor av de fleste, langt ut på høyresiden, går til andre nettsteder og skriver sine synspunkter der. Og det var akkurat det som skjedde. Noen gikk til betydelig mer ekstreme nettsteder enn vårt land. Fordi det gikk ut oppfordringer om å boykotte verdidebatt.no, fordi den nye debattredaktøren var så nazi. Og jeg tok aldri til mot med den. For ikke så lenge siden så tok vi en opptelling. Jeg vet ikke om vi har hatt framgang for jævnlig tallene for situasjonen før det begynte. Men fremdeles er 95% av innleggene på verdidebatt.no skrevet av meg. Og det er ganske naturlig. For 95% av de registrerte profilene tilhører meg. Vi er blitt et mannedebattsted. Tiltak nummer én feilet. Nå kan det selvsagt være tid å snu negative trender. Vi har ikke annonsert veldig at vi har ryddet opp mer enn før. Det henger kanskje med at vi enda ikke er i mål. Det er et hav av ting å ta i. De som utsettes for innlegg, ser det som oftest før vi sletter det, og så er vi like langt. Men vi har andre tiltak. Jeg kunne nevnt noen av dem, jeg skal ikke ta tid til det. Men problemet går dypere enn det. Det er det som er viktig understreket for meg. Det handler om noe som ligger mye dypere. Grunnleggende spørsmål. Jeg har spurt en del kvinner hvorfor de ikke engasjerer seg. Det handler om noe så enkelt som tid til å prioritere dette ved siden av unger og hjem. Altså generell likestillingsproblematikk. Det handler om at de jobber i teologisk konservative organisasjoner, der de får misbilligende blikk fra andre kvinner hvis de stikker seg fram. Og det handler om at de jobber i teologisk radikale organisasjoner, der de også får misbilligende blikk fra andre kvinner hvis de stikker seg fram. Kanskje fordi at det å være radikal i teologiske eller religiøse miljøer ikke nødvendigvis er det samme som å være radikal i andre miljøer. Og de kan nevne at, ja, men får jo helgjengene. Det får jeg ikke vite. Ja, den religion sier du kanskje. Men jeg sier, hvis du gjør dette til et problem med religion, som er begrenset til religion, da er du blind og død. Da får du i hvert fall ikke gjort noe med problemet. For er det noe sted der de religiøse virkelig er mainstream, så er det i synet på kvinner. Noen religiøse bruker et religiøst språk, men det er relativt få. Dette er et vårt problem. Ikke de religiøses problem, først og fremst. Og så er det en ting til. Jeg har brukt opp tiden min nå. Jeg kunne sagt mange ting. Men det siste punktet, det er at vi begynner å gjøre noe med måten å drive journalistikk på. Jeg tror faktisk det har en betydning at når redaktørene skal snakke om debatten sin, så er det fem menn som kommer. Jeg tror det har betydning for hele paradigmet i journalistikken. Vi har begynt
å gjøre noe med journalistikken vår helt generelt. Vi har begynt å gå bak konfliktene og stille spørsmålet hvorfor. Jeg tror sånt har betydning også for debatten. Og over nyttår så prøver vi å så lanserer vi vår kronikkkonkurranse for kvinner, der de skal få skrive kronikker og en debattillegg på sine premisser. Og vi har en attraktiv premie, og vi stenger ute menn fra den konkurransen, fordi vi vil ha fram kvinner som skriver på sine egne premisser. Jeg tror ikke at vi får det på stell, bare vi får et par år til på oss, fordi det et kjempebilde. Men jeg kan love at vi ikke kommer til å jobbe i vårt land før vi har likestilling, også i verdiene. Takk for et langt innlegg med en liten skrift. Derek Bjørgerud, TV2-nyhetene. Nå går det litt kjappere, tenker jeg. Det går kjapt. Etniske bidrag her. Dessverre så jeg veldig assimilert da jeg jo fra bygda og adoptert i en måneds alder, så jeg har ingenting å bidra med utsagn. Det jeg kan si litt om er egentlig erfaringer og tiltak. Jeg skal gjøre det ganske kjapt. Jeg har blant annet det operative ansvaret for TV2-nyhetene på Facebook. Det vel Norges største nyhetsneste på Facebook. Vi har 500 000 følgere, og det fører jo da også med seg blant annet ca. 500 000 kommentarer i uka. Vi har også kuttet masse, så vi kan ikke si at vi har full kontroll på nettdebatten, men det har jo ført til at vi har måttet ta en del grep. Først litt om erfaringen vi har gjort oss. Vi opplever at det er veldig liten kunnskap og egentlig ønske om kunnskap rundt det juridiske ansvaret for kommentarene som blir lagt ut. Det at man står med fullt navn har bare mindre og mindre å si, virker det sånn. Det er, vi spør ofte de som holder på om, men er det ikke, hvordan er det å stå frem fullt navn med denne kommentaren? Og det synes vi, det er ikke noe stress. Det er sånn det er. Egentlig synes vi det er litt stas, fordi vi får litt sånn kjendisstatus internt i kommentarmiljøet. Så om vi da er den kjappeste på å klinke til mot planen. Det er de fleste som vi utestenger, eller som vi skjuler eller sletter kommentarer hos, de mener det er Facebook og medienes ansvar at vi innskrenker ytringsfriheten, og at vi er urettferdige fordi vi sier dette kun i debatter som omhandler andre enn Listhaug og Donald Trump. Vi har jo på en måte et poeng, vi har i hvert fall et ansvar etisk, og vi har et generelt ansvar for klima der inne, og vi har jo da etter tips fra Arne og etter inspirasjon fra Budstikka, så har vi laget da en plakat på TV2-nyhetene på Facebook. Dere kan gå inn der, følg oss. Og les hva vi har skrevet her. Vi har på en måte understreket da det juridiske ansvaret for enkeltinnleggene, og så har vi også skrevet litt, sånn brukt litt hersketeknikker, låt å si, som Sigrid sikkert kan det om, rundt dette med, vi spør litt retorisk da, hvordan ville barna og foreldrene dine reagert hvis denne kommentaren hadde vært om deg? Der har vi fått masse positivt tilbakemelding, men vi har også fått beskjed om at da har vi å anmelde alle som bryter reglene, og de mener at det ikke er de som ytter seg sitt ansvar at de bryter reglene, men at det er vårt ansvar å anmelde dem. Litt om tiltakene. Vi har liksom de der litt defensive tiltakene som handler om sensur, slettesaker. Sånn som i går kveld så valgte vi å ikke publisere dette eksklusive intervjuet på 21-nyhetene på TV2 med Lan om de siste ukers PS som hun har fått, fordi vi ikke har nattevakt, så vi har ikke mulighet til å følge det, så vi ventet til i dag. Vi publiserte det, det har rast på noe vanvittig. Vi slettet rundt 200 kommentarer de første to timene, så nå vurderer vi om vi skal fjerne sakene, fordi det allerede har skjedd. Vi kan slette og skjule kommentarer, og så kan vi blokkere brukere, både de som er hatere, de som på en måte publiserer nettopp, men også de som driver med tradisjonell trolling, nemlig å vippe debatten opp på helt andre ting, og også ødelegge debatten. Men vi prøver også å være opptatt av disse offensive tiltakene for å unngå sensur.
det är kanske det vi har mest succes med också. Det är att lyfta upp, kommentera och ge större Facebook rating då till disse kommentarerna som faktiskt är konstruktiva. Vi lägger ved disse debattreglene, den plakaten, lägger vi in som första kommentar med en gång så att den ska ligga och slurra där I starten. Vi ser erfarenhetsmässigt att de första kommentarerna, de som dyker upp när du ser en sak, de har mycket att säga si för resten av klimat. Så är det någon saker för det ikke gjennom. Vi brukar mycket humor och selvironi och kanske det allra mest effektiva greppet vi gör är att ta selvkritik också I kommentarfältet. Skriver vi fel, det blir kommenterat på Facebook, så väljer vi att rätta felen och så skriver att vi rättar felen och tackar för det konstruktiva den konstruktiva tillbakemeldingen. Det upplevs som väldigt avspännande på hela grejen för det visar att vi är där, att vi tar någon tillbakemeldinger på allvar och att visst formulera det relativt konstruktivt så tar vi det också till följe och inte bara rätta på så fjärde hela kritiken mot oss. Till slut så vill jag bara säga att det är många tiltak och grejer. Vi klarar inte alltid att följa dem. Det visar rapporten också som kommer ut idag. Och det är egentligen lite shocking. Jag tror nog det som flera har varit inne på idag som är väldigt så intressant som hur vi hanterar det när det sker. Är att detta är vart enaste inlägg, detta är vart enaste kommentar, men vi den stora grejen är att folk är villiga att skriva helt vanvittiga ting på Facebook och de gör det igen och igen och igen. Och jag tror att det vi driver med är egentligen bara lite sån enkel lagstiftning för vart det är liksom publicerat. Tack. Tusen takk, Derek Bjørn Grud. Vi skal slippe salen til. Det mange taleføre og skriveføre mennesker her også, som har mye erfaring fra nettdebatter, kommentarfelt og Facebook. Jeg må bare spørre arrangørene, vi kom I gang et kvarter for sent. Hvor lang tid kan vi bruke nå? Vi kan bruke 20 minutter. 20 minutter? Ja. Vi må spare inn 10 minutter. Ja. Skal vi se, da avslutter vi kvart over. Ja. Vi må få tid til å slippe til salen likevel. Men vi er midt inne I MeToo-debattene og kampanjene. Og det er mulig, det så selvsagt, forklare seg selv også, men hva er det med mannen når det gjelder nettoffentlighetene og nettdebattene? Dere som erfarne redaktører, det altså 3-4 deler av de registrerte hatytringene I undersøkelsene her som kommer fra mannlige debattanter. Og de dominerer alle nettdebatter, og Jøsund må arrangere egen kronikkonferanse for kvinnene og for å få dem på banen. Og vi ser det samme spesielle klimaet I debatter om integrering, innvandring, og islam, og kjønn og likestilling. For å føre linjer videre fra MeToo-debatterne, hva forklaringene? Hvorfor er det sånn som dette? Hva det med mannen på nett? Det mulig det helt banalt og overflødig spørsmål, men hva det som skjer? Hvorfor det sånne enorme kjønnsforskjeller og kjønnsutslag her? Det bare jeg som lurer på dette? Det noen som kan svare? Derek? Ja, det vi viser at det en pissekonkurranse innimellom. Det en del navn som går igjen, det kanskje 100 stykker ish som de som ofte med, og da det på begge sider, så det blir litt sånn at det kommer å være den som leverer den som sitter best, da. Den der formuleringen som drar likes og som funker bra, og så det også en sånn greie om at vi så for eksempel at det som ofte har blitt kalt Facebook-høyre, møtte hverandre I en sånn vanvittig clinch her for et par dager siden, hvor vi hadde en sak om NAV I
äldre som bor i Spania som ikke kunne komme seg hjem til Norge for å få behandling. Da våknet både de som bor i Spania, men også de som bor i Norge som mente at de i Spania kan holde seg i Spania. Da er det, fordi ordbruken så krass da, så blir det, det blir som, det gutta som danner mest, og det gutta som, det en sånn her, noen vittig sånn her macho diskonferanse på, i hvert fall på våre, da. Ja, det vi ser også, som vi har sett, er at en del av de mannlige profilene som beveger seg på tvers i bruksmedien også, de hos oss, de hos dere, de hos Nettavisen, og er kanskje utestengt på noen steder og sånne ting, er usikker på hvor mange de egentlig er. Også på spørsmålet, det jo egentlig et senter på, er det et tema for kjønnsforskning, det er altså, på hva er som forskjell, men det som man ser en tendens til at det blir trigget, er altså spesielt unge kvinner tilhørende etniske unge kvinner. Vi gjorde et poeng av farten av at vi skulle publisere dette på Facebook. Og at hun skulle presentere konseptet sitt for Sørens på Facebook. Fordi at vi mente at dette er gjenstand for noe debatt, at allerede kringkastingsskriften tatt til ord på for. Og med rette sagt hva han mente om de ytringene kommet. Men vi ser i alt for overstor ordentlig grad at det er sinte menn som har pusha eller har pusha 50. Men hvor mange de er interessant for ytringene. Kan du spekulere noe, eller vet du noe om utdanningsnivå, arbeid eller ikke? Veldig spekulert på det, ja. Men Jøsund, din erfaring, var det riktig forstått at det er økt utdannet akademiske debattanter som er verst på veldig debatt? Det er del høyt utdannet akademiske debattanter som er veldig ille. Og så er jo den glideskala her, altså, du snakker om at det er noen få som er virkelig ille, de som vi kan kalle trollene. Og så er det en glideskala der alle befinner seg et eller annet sted, og det som vi ser er jo at selv om noen er ekstreme, så sitter det for hver ekstreme, så er det 100 som holder kjeft og lar den ekstreme holde på, eller liker det ved kommende sider. Så det er, jeg vil tro at problemet er faktisk større enn til noen få enkelte. Det handler jo om, noen vil si at det handler om testosteron også ut på nettet, men det vil mene, det handler om manglende respekt for medmennesker, og i det tema som jeg snakket om, manglende respekt for kvinner, som dessverre er alt for, vi har kommet alt for kort til tross, vi har kommet langt rent offisielt. Stavrum? Ja. Det er litt interessant å reflektere over. Altså, vi eier jo blogg.no, som er det største blogg-community i Norge. Der er det over 300 000 individuelle bloggere, og kvinner dominerer fullstendig i det sosiale mediet. Der er debattene under innleggene av en helt annen type enn hva vi kjenner med nettfolkene. Det kan jo være en ting at liksom, kvinner diskuterer i andre fora enn i de mannsdominerte nettavis. Men noen ting jeg kanskje kunne nevne, det er en pussighet, nemlig at en ting er de usual suspects av emner av typen islam og innvandring og integrering, men det er andre, en veldig hatskapende område er fotball. De fleste skadene, de fleste klagene er for daglig, er Manchester United-fans og Liverpool-fans som gjensidig ber om at vi utelukker de andre fordi at de håner hverandre med lagenes tragedier for 10-20 år siden. De som krenker er også lett krenker. Har et par til spørsmål fra meg til før vi sjekker om det er noen i skade som vil si noe. Jeg husker som ung avisredaktør. Så det første sjefredaktøren min, Hans-Erik Mathe, sa til meg var husk å svare alle, uansett hva de skriver, eller hva de sier, eller hva de vil, svar alltid. Det tror jeg det er mange mediefolk som har glemt, og som glemmer hele tiden. Og det var fascinerende å se, også som kultur- og debattredaktør, hvor lite som skulle til. Det skulle ofte bare en formell kritering, takk for kritikken.
for eksempel for, for en stadig utkjeling I enkelte tilfeller. Men altså, det å bli sett det tror jeg viktig for, for mange som ytrer hat og som står utenfor. Og, og man kommer jo ikke så veldig mye innenfor ved å delta I kommentarfeltene til mediene heller, hverken på deres egne sider eller på Facebook. Man en andresortering, som noen var inne på tidligere I dag. Det var vel Heidi Nobelunde. Det vi som skriver kronikkene, og så resten av folk I kommentarfeltene. Hvordan jobber dere med, med dette? Det å, det å se, og det å gå I dialog, det å forklare og svare når dere stryker, sletter. Hvordan ser dere nettdebattantene som ansvarlige borgere framfor? Nei, det ikke noe. Som jeg sa, så har jo NRK hatt et stykke vei å gå på I forhold til det å snakke til sine brukere. Å snakke med henne. Og vi har de siste månedene lagt så mye større vekt på å være til stede I debattfeltet, og ser vi en ytring som vi mener I alle fall på kanten, så prøver vi å ta kontakt med dere og komme I dialog med dem. Det litt av det eksempelet her også. Vi har også om å redigeres på noe som gjør at vi blir varslet. Man kan ta med det skjult, for eksempel. Den blir da skjult for alle andre, men ikke for brukeren selv. Men det krevende, selv for en statssikkerhet med 6 milliarder statsstøtte, å være til stede til alle felt, på alle felt. Og vi ser jo I det, når det har tatt av, vi ikke vært til stede, så det lett for å bli Ville Vest-tilstand nå. Men debatten blir med en gang mye mer moderat og mye mer verdifull I det øyeblikket vi ser dette stedet. Nei, vi jo tror at det helt avgjørende å ta den dialogen, altså fortløpende være synlig I en eller annen form, og at, at folk veldig ofte demper seg bare å få den tilbakemeldingen. Akkurat nå så får vi mest kjeft fordi vi drittsekker som har innført brukerbetaling, og selv der går det an å snakke med folk, men, men stort sett så det det å ha dialog helt avgjørende. La meg så en liten mistanke. Den delvis bygd på egen erfaring. Altså, jeg var avisredaktør til dels før Facebook ble så viktig som det I dag, som distribusjonskanal og som debattplattform. Men allerede da merket jeg hvor enormt dyrt det var å moderere debatt, røkte debatt og delta I den. Og siden har debattomfanget bare tatt helt av. På Facebook, på avisene og mediehusene sine egne Facebook-studier. Og I mellomtiden har 1000 journalistårsverk blitt kuttet. Bruker dere, greier dere å bruke nærheten av nok ressurser på å røkke denne debattene? Og slag som rister på hodet. Og, ja, men det vi tror det. Det helt åpenbart at vi ikke vil gjøre det. Vi har 30 ansatte, vi har 30 journalister, og det en misforståelse som mange tror på, det at vi, eller at nettaviser, tjener veldig grovt på NO, på mange kommentarer I kommentarfeltet. Det ikke det, det en ren kostnad, og det koster liksom det koster millioner av kroner å moderere debattfeltet, det bra. Bare det å moderere vårt eget debattfelt, koster mye penger, og hvis vi tillegg skulle moderere Så det jeg sa I sted, altså utover å ta brannslukken og ta ting som stikkprøver og følge med på liksom, de mest åpenbare tingene, så det har vi ikke ressurser til. Altså, og det ikke bedre av at det gjelder oss av andre medier. Og det som har skjedd jo det at en del norske versjoner har skapt ansvars I Sydney. Og så har de flyttet seg stille til Sydney for å åpne et norsk. Da det en sånn bilde løsning av norsk.
Men føler dere virkelig like stort redaktøransvar for de debattsidene dere har på Facebook? Altså debattfeltene dere har på Facebook. Føler dere fullt redaktøransvar for det? Har dere det? Det spørsmålet til alle. Det høres nemlig ikke ut på stavordet på slutten av ditt innlegg, sånn at du har det ansvaret. Jeg har prøvd å reise denne debatten, for det jo ikke noe tvil om at du blir felt i PFU hvis ikke. Altså, PFU og Værvarslerplakaten gir jo redaktøransvar over det som Facebook. Men jeg synes det et jækla paradoks at et konsern som tjener sinnssykt mange $100 milliarder i året og ikke betaler en krone som et sted, ikke rydder opp i det som lovbrudd på deres egen plattform, men overlater det til norske redaksjoner som har sparket 1000 journalister de siste årene, rett og slett. Men jeg har ikke noe valg, jeg har det redaktøransvar, uansett om jeg ikke liker det. Vi føler oss forpliktet til det, at det skal være, vi skal ivareta ytringsvilkårene for norske borgere, og det krevende, og jeg spesielt bekymret altså for debattklimaet for unge jenter. Vi har også rundt 300.000 følgere på Facebook, på NRK Nyhetskonto, men det alt for litt andel av de som tilhører da ungdommer, altså 17-24 år som Facebook er med. Det har også noe med debattklimaet vi har. Jeg tror også at det handler litt om, det handler mye også, ikke bare om redaktøransvaret, men det handler også om omdømme. Altså, Budstikket har vel helt opplagt ikke være tjent med en debatt som sklir fullstendig ut, og hvor da ingen andre ønsker å være. Jøsund? Jeg synes litt spørre når jeg ser hvilket nivå han må vise deg på. Jeg vet ikke hvordan dere gjør det i Budstikket, men hvis dere sletter et innlegg hver fjerde dag, så høres det veldig kjeldig ut, for våre debattsider har langt mindre omfang enn det står på Facebook der ute, og vi må slette hele tiden. Så jeg ser jo også at veldig mange lar ting ligge som vi ikke ville lagt ligge. Og vi har gjort det til et stort poeng å dyrke fram en kultur i debattforumet der man melder fra hvis det blir hvis det noen som går over streken, så får vi en alarm, og så får vi ryddet opp en gang. Det tror jeg flere kunne ha lyttet. Da bruker vi de siste minuttene til innlegg fra salen. Det trenger ikke være spørsmål, for panelen har fått tak i nok. Tenkte de ikke, la skule, vær så god. Hvis jeg hører, så har jeg lyst til å... Det kommer en mikrofon her. Hallo. Ja. Jeg har lyst til å berømme Vårt Land og Verdidebatt nettopp for en aktiv og konstruktiv moderering, og jeg sier det til tross for en utstenging eller to. Det er nettopp det som er poenget, og noe av det som ble sagt her, nemlig at man får en tilbakemelding. Så når et innlegg slettes, så står det en begrunnelse. Det gjør det ikke på Facebook, det gjør det ikke i veldig mange andre kommentarfelt. Da bidrar man ikke til å tydeliggjøre hvilken retning man ønsker at debatten skal gå. Så det er i hvert fall ett tiltak som jeg synes kan være implementeres på de ulike avisenes nettsteder. Så er det slik at det er Facebook som har overtatt i veldig stor grad, så din aktivitet på Verdidebatt har blitt mindre, rett og slett fordi Facebook krever mer, og det er mange sider der, og det er nok veldig mye mer hat. Det er jo egne nettsteder, grupper som er dedikert til hat på Facebook. Så der er det mye, og heldigvis så er det ikke alt vi behøver å bli kjent med. Tusen takk. Det var en hånd til der. Presentere deg gjerne. Ja, hei, Stine Leland fra Kripos. Jeg jobber med å håndtere tips mottatt av fra publikum, som handler om rasistiske ytringer på internett. Jeg lurer på når dere ser lovbrudd i kommentarfeltene, i hvilken grad dere tipser politiet om slike kommentarer. Takk. Ja, noen som kan svare på det? Kan kjapt svare på det. Vi har ingen rutiner for NRK for dette, for både rasistiske ytringer og ytringer som knytter til lovbrudd, som går gjennom vår
system på hvordan man kan avløse på det. Ja, vi har også tilfeller som anmeldt, men vi starter nok med dialogen med de som ytrer det, fordi ofte så opplever vi at de ikke forstår at noen ser eller skriver annet enn de som innenfor inntrykk, og så endrer de det. Så vi ber dem om å endre innleggene først, og så det eventuelt anmeldelse etter det. Men, jeg tror nok, hvis man går gjennom historisk og for eksempel tar alle de tingene som dukket opp i den undersøkelsen som ble gjort, så tipper jeg at det mange av de tingene som er ulovlige. Så jeg tipper jeg har langt å gå der. Jeg tror samtidig at det jo noe av det som en sånn rar konsekvens av MeToo-debatten, jo at det har blitt en annen oppmerksomhet rundt hva det som lov, ikke lov, innenfor ganske mye innenfor nett. Og annen type avferd, da. Så vi merker i hvert fall også at det en helt annen diskusjon rundt hva det mulig som dette lov, ikke lov, av alle typer utringer I alle fora. Så det skumle med det at vi har fortsatt ikke noen flere folk, så det blir jo bare enda mer greier som vi skal holde til. Men det interessant at det har den diskusjonen. Ja, vi mottar jo mange tips fra alle deres kommentarfelt. Så vi jo ofte inne og monitorerer dere også, eller hvertfall de som kommenterer til sine deres. På det annet, vi får vel, og vi inntar vel ofte, og sist det ikke ofte, men vi inntar sist vi ytter retten for egen del I dag. Da det også avgjørende for oss hva den medlemmen synes om en naturlig menneske. Vi anmelder jo ikke generelle lovbrudd, men vi har hatt flere saker hvor folk har hatt ytringer mot bloggere hos oss, blant annet Akta Shawry, som da vi bidrar I anmeldelsen, og som endte med en domfellelse. Og vi har ganske lav terskel I forhold til det Arne Jensen sa, i forhold til arbeidet med politiet. Vi utleverer som regel informasjon om hvem det som har ytret, og hva vi vet og vet om det. Jeg opplever jo noen ganger at våre egne medarbeidere blir utsatt for sånne ytringer, og det har vi gjort en gang, anmeldt det. Og så hvis det skjer for eksempel av mer generell art, for eksempel mot grupper vi ser overalt på nettet, så reagerer vi helt mot den, stenger profilen, åpner den aldri mer. Så vi blir angst. Et siste spørsmål fra meg når vi avrunder her nå. Det temaet krenkende og nedlatende kommentarer. Temaet framfor alt hatefulle ytringer her. Men uansett hva det dreier seg om, man vender seg aldri til trakassering og hat som man får etter å ha vært I det offentlige rommet. Enten man har vært redaktør I 20-30 år, eller man en helt fersk, ung minoritetsnordmann. Man leder seg aldri til det, men det beskrevet tøft for de som snakker på vegne av seg selv, eller et miljø som jeg var inne på. Gjør dere noe for å ta vare på, for å forberede og for å følge opp noen av de viktigste unge minoritetsdebattanter vi har, minoritet I minoritet, unge muslimske kvinner, for eksempel, som har fått hele pakken av hat. Dere har store ressurser til tross på at de har blitt noe færre de siste årene. Hva gjør det for å holde opp denne delen av samfunnsdebatten? Vi har jo... Du må definere hva du utretter, men et emne som vi har fokusert mye på, det jo folk som kaller seg for sekulære muslimer, og som på en måte liberale muslimer, som da angriper med konservative islamske tradisjoner. Og vi har rekruttert veldig mange av de til som bloggere etter listen, og det har vi konkret gjort. Og også med helvete med gode debatter og håndterbart I forhold til et debattfelt. Og da vil det være siste ord. Tusen takk for oss. Takk til panelet.